Hei hei folkens, da er jeg tilbake. Ja, da er jeg på plass på gården min. Jeg må ikke hoie ut nå, for jeg vet ikke om det er noen som gjemmer seg her sånn nå, som bare, kom igjen vistmus, vistmus, og pang, og så ligger jeg der. Skal ikke snakke sånn da, stakkars. Ok. Tenkte på en sånn en i alle fall. Og så er vi i gang. Hvilken type tak skal vi ha? Jeg skulle i hvert fall ha en øks, det vet jeg. Jeg lurer nesten på om jeg skulle tatt en sånn en. Hogg den ned i en sånn en, og så ha sånn tak. Da har vi en start med deg, og så må vi få ned enda en. Ja. Okay, ja vel. Da var den jobben gjort i alle fall. Da er det vel kun én ting å gjøre nå. Det er altså å lage god del tak stein. Vi kan i alle fall legge en sånn. Bam! Eller, nei. Det ble sånn, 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 sånn. Og så en opp. Og en etter, sånn. Ja, ser ut som at det burde holde. Det er bare ett lite problem som har dukket opp nå. At nå har jeg laget opp for mange igjen. Ja, ja. Kom nå. Å, kom da. En. Ja, ja, folkens. Dette blir jo spennende. Ja. Da har jeg fått til det også. Da kommer det snart opp en ny. Sånn gigantisk en. Og så en, og så to, og så tre, og ja. Det var nesten da, i hvert fall.
Kom igjen. Å, det var nesten, det var nesten, det var nesten, det var nesten. Å, å, å. Nei. Å. Jeg vet. God morgen. Da må vi ned igjen hit. Er dere klare for å sette opp en? Oi, wow! Den kom ganske fort opp, da. Opp en takk. Jeg tenkte i alle fall på å ta den. Og den. Det var to. Og så er det disse to. Det var to nye. Kjempevenn. Wow. Aha. Der er det en. Si fan når det dette en til, da. Jeg har lyst på. Kom igjen, da. Å, kom igjen. Denne gangen så blir det mest mulig bygging, så sant ikke de slemme mennene kommer, da. Som har masse makt og penger, da. I lomma si. Jeg ødela i hvert fall byen deres, der de bodde. Så nå har de ikke noen steder å bo, i hvert fall. Jeg kan i hvert fall sette opp en kiste der, sånn vært, i alle fall. Og så... Jeg gjemmer meg bak døren. Jeg nå sa at jeg slipper å få problemer. Hehehe. Jeg sover litt igjen. Oi. Da var jeg tilbake. Er det mulig? Da vil jeg i alle fall gjøre én ting med en gang, så at jeg er ferdig med den biten. Én stega! Én stega! Det er alt jeg har med. Juhu! Det er i hvert fall en start, da, i hvert fall. Akan. Kom, kom, sånn. Ikke vær blyg nå. Ok. Og så var det denne. Ja. Og så samme på andre siden. Det var nesten vindu.
Da må jeg opp og topplokke på deg, lille hus. Ja. Og klatre på ensidig. Hva var det? Jeg syns at jeg så noe, men det var bare en sau. Og da bare sånn tju! Da var det deg. Nå var det stille her, sånn. Det har kanskje noe med at jeg har glemte bort at den skulle ikke vært der. Oi. Jeg kan sveve. Juhuhuhu. Hallo. Sånn. Nå lurer jeg nesten på om jeg skulle tatt en kjapp tur til gården igjen. Og så henta noe som er litt mer spennende. Men jeg likte veldig godt det han Derek hadde gjort. På den landsbyen sin. Om jeg burde kanskje gjort det samme her, sånn. Selv om det ikke er landsby, dette. Jeg skjønner. Nei, nei. Ja, det holder nå, da. Okay.
Da lønner jeg nesten på om hun skulle gjort sånn. Og så hogger jeg ned litt her. Som jeg tenkte at jeg skulle benke. For jeg mistet ikke noe. Tolv stykker. Moo! Sånn. For disse er tolv her. Ja. Gjør vi sånn med. Hehe. Mens jeg har sjansen, eller mens jeg er fortsatt oppe her da, så gjør jeg det. Jeg gjør den i hvert fall klar da, i hvert fall. Den nye åkeren. Det der er bare sånn midlertidig dette her da. For jeg tenkte at det skulle være en her sånn. Og da må jeg gjøre det på denne måten her. Omtrent like lang. Ja. Det er 10 i lengden, det. Juhu! Ja, da fikk jeg hvertfall vengt opp den. Dem hvertfall, da. Da må jeg bare huske på å ha 15 til gode, da. Den var morsom. Den var veldig morsom. Visst mest. Ja, jeg synes jo det. Nei, jeg bare tuller nå. Jeg har ikke tatt på det en gang før jeg innser at jeg har glemt en liten ting. Jeg må ha litt mer energi å gå på. Se på det der. Det ser ut som at det har blitt skamklippt. Oi. Ikke noe der, ikke noe der sånn. Da tar jeg disse. Jeg tenkte også ha han ute. Jeg skal ikke ha han inne, jeg skal ha han utvendig. Komisk. Oi, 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 oi. Jeg er opp med deg. For da går det an å så sette opp en her sånn nå. Slik leis. Da er vi i gang med å bygge opptaket. Og jeg lurer på om jeg skulle gjort sånn. Og samme her borte. Og så skal jeg ikke ha noe mer da, etterpå. Med sånne type takdeler da. For da kan jeg bare lage opp slik at det dekker så vidt det er da. Til behovet. Og... aha, mangler en der sånn også, ja. Mr. Creeper! Uh-oh. Håper egentlig at det ikke er en av dem, altså.
Sånn. Jo, jeg må jo. Men da blir det... Er det... Ja. For da er det ikke den, men den jeg skal ha. Og samme her borte. Men denne gangen så skal hele veien ut da. Hoho. Jeg tenkte jo på... Den var det jeg mente. Kom igjen. Kom igjen. Der. Super. Ok, da, jeg så Mr. Creeper her sånn, da, nei, det er vel ikke en av dem vel? Få se. Er det noen som... Ser jo ingen. Jeg synes jeg så en zombie, men borte er den. Oi. Ha det, creeper. Hei, edderkopp. Ha det, edderkopp. Å, nei. Nei. Hekse, eller hva du nå heter for noe. Hold deg litt på avstand du nå. Da kan han sove litt igjen. Dette er 100% byggeepisode nå. Sånn.
For jeg er litt i tvil om det er noen flash, og jeg bare gjør det på den måten så at jeg får tømt. Oi, oi, oi! Herlig! Det der var herlig! Det var sånn, stikke hodet ut. Hei! En plagsom skjellett-type. Yes. Han tålte jo ingenting, han. Mhm. Mhm. Nei. Åh. Det gikk. Superbo. For jeg mangler vel ingenting? Nei, det ser ikke sånn ut. Det er kjempevenn. Sånn, og sånn. Det er en start. Og så må jeg ikke glemme disse her, da. Ja. Ned. Hilser på gården igjen. Da kan jeg gjøre sånn. Og så plusser vi med disse. Løp! Og så opp på taket, på nytt. Nå håper jeg egentlig at jeg blir ferdig, ass. For det hadde vært herlig. Men det finner jeg ut nå, i alle fall. Haha. Dårlig ut, dette. Uff, da. Mangler bare akkurat to stykker. Det er sånn. Er ikke det typisk? Jo.
Akkurat to stykker mangler jeg. Eller, fem var det kanskje. Nei, mener at det var to. Men det finner ut noe snart, så det er... Jeg kan i alle fall gjøre sånn. Hei, hei. Av. Ikke dytte meg ut sånn, da. Jeg kommer. Nei, det blir jo fem. For det skal være to der. To der. Og en der, sånn. Ja. Jeg vil gjerne ha tilbake... Nei. Da var vi ferdig med tak. Haha. Herlig. Da har vi i hvert fall noe som vi kan legge for oss her sånn da, ja. Ja, da ser det ut som at episoden er over for denne gang nå. Ok, der det inn, der det inn, og så tar vi en der, og så legger vi for oss deg, der sånn. Og nå så lurer jeg på om jeg skal bli inne her, og gjemme meg. Nei, ok. Ja, ok da, jeg skal gå ut av det. Ja. Jeg liker det ikke, men jeg skal gjøre det. Ok, folkens. Da er vi omsider ferdig med sommerhuset. Nå skal jeg bare sette opp noen vegger, så er jeg fornøyd. Og så kan jeg bo her til... De gærningene kommer. Ok. Kost deg masse, folkens. Og dette kommer til å bli moro. Hehe. Ha det! Og ikke glem at foreldrene deres er kjempeglade i dere. Det vil si, det er barna, altså. Kost deg masse. Ha det!